Regjeringens kutt i planmidler til den nye veien mellom Bergen og Voss har skapt sterke reaksjoner. Strekningen mellom Arna og Stanghelle ble ikke prioritert i statsbudsjettet, og i dag var det protestaksjon. En endeløs rekke med personbiler og nærmere 100 vogntog kjørte i dag en konvoi mellom Bergen og Voss i protest. De er sinte og misfornøyde med at strekningen mellom Arna og Stanghelle ikke ble prioritert i statsbudsjettet. Det er en berettiget harme. Det er en vei som er svært rasutsatt. Det er en vei som man føler at man har flaks når man kommer vel frem. Det er en vei som vi bare vet at det kommer et ras, men vi vet ikke hvor tid. Det er jo på overtid av overtiden egentlig at vi må komme i gang med noe på den veien. Så det er veldig skuffende å se at han er logget vekk nå i statsbudsjettet. Statens veivesen trenger 200 millioner kroner for å holde prosjektet med planlagt byggestart i 2024 i gang. Kuttet til regjeringen betyr at arbeidet med planleggingen blir forsinket med minimum halvannet år. Det skylder jo på den økonomiske situasjonen, men altså, vi skal jo absolutt ikke tømme statsbudsjettet. Det er snakk om nå 200 millioner for å holde framdrift på dette viktige prosjektet, så det forstår jeg rett og slett ikke. Jeg begynte faktisk å kjenne at tårene presset på når jeg steg på konvoien. Hvis den ikke skjønner betydningen til å få realisert denne veien nå etter så mange års kamp og så mange løftebrott, da har jeg rett og slett ikke forstått det.